Det tok sin tid å bli ferdig med Potlimit Omaha-turnering, men til sist klarte vi å kåre en ny norgesmester. Han heter Terje Wangberg. Vi skal ikke kåre en ny norgesmester akkurat nå, men vi skal få en avgjørelse på hvem av disse to som tar seg til finale i Heads Up-turneringen, som jo startet på fredag i forrige uke. Ble spilt mange runder da, også kvartfinaler påfølgende dag, altså lørdag. Men nå først på tirsdag kveld så er det klart for semifinaler, og de har blitt spilt en stund allerede. Det er Simen King Gulbrandsen mot Espen Ulm Jørstad som vi har på TV-bordet, og så sitter Øyvind Larsen og Oskar Bilstad på et bord ute i salen og spiller den andre. Jeg var innom der og tittet, og på det tidspunktet så var det faktisk Øyvind Larsen som hadde tatt det første livet til Oskar Bilstad, så han vekslet inn det andre. Det var konger for Larsen og damer for Bilstad, så en kuler som måtte til for å gi Øyvind Larsen 10.000 av Bilstad sin jetong. Men Bilstad, han er fortsatt med, og som vi ser spiller vi blinder 125-250. Jeg lurer litt på om i forkant av det så var det en tilsvarende situasjon med S-par mot kongepar som sørget for at Larsen måtte inn med ekstra livet sitt. Så da stiller de på lik linje igjen, helt blankt. Nå tror jeg de har alle jetonger i spill i hvert fall. Ja, det har de i hvert fall. Det er det eneste vi kan si helt sikkert. Simen King Gulbrandsen kom på andreplass i Heads Up, tapte for Per Arne Dahl i Dublin for noen år siden. Da var han veldig skuffet, for han følte han hadde et grep om den finalen. Nå har han mulighet på en ny finale, men da må han først beseire verdensmester, ikke bare verdensmester, regjerende verdensmester i poker, Espen Ulen Jørstad. Og her ser vi at Gulbrandsen har faktisk en ledelse her allerede nå, spiller på 19.000, ja drøyt det da, mot Jørstad sine 10. Jeg tror Simen har vekslet inn ekstra livet sitt, for han har ikke noe hvit brikke jeg kan se, og det er 10.000 mer i spill enn de begynte med. Ja, og da har jo Simen da slått tilbake etter at han vekslet inn det livet og tatt 10.000 fra Jørstad, og det betyr at Jørstad har sitt ekstra liv tilbake. Men vi må ta dette her med en liten klippesalt, for dette blir gjort i høy og det blir gjort i høy og hast, er det heter uttrykket, for at vi skulle i det hele tatt rekke å få vist resten av denne headsupen. Men vi husker jo headsup fra tidligere runder. Ofte så kunne det ta både 2 og 2,5 timer før vi fikk det avgjort. Så det er mulig at vi har flere timer foran oss, altså at dette ikke er over på 1, 2, 3. Nå har de kommet seg helt til river her. Ligger 500 i midten, Jørstad byr pott med treff på nieren. Føler at det er ganske trygt og håper at Gulbrandsen har treff et eller annet sted underveis her. Gulbrandsen fikk jo et åpent slitdrag på, nå er jeg fortsatt i PLO-modus, og der var det mye rot fra min side i dag, men det er sånn når man har alt for stor TV og litt for dårlige øyne, det funker sjelden bra. Det er åpent stridslag for Gulbrandsen på turn her, som riktig nok høyner til 1800 som ren bløff på river. Jørstad har jo damekicker på nieren sin. Tenker, har Gulbrandsen slow-spilt noe så bra at han kunne vente så lenge, og gir faktisk Gulbrandsen respekt her. Ja, kan også kjapt nevne at begge disse to, også de to som sitter ute i salen og spiller heads up, er garantert minst 7015 euro. Og det er 16.600. Her har vi en all-in-situasjon fra sidebordet. Det er S. Knecht som kan avgjøre turneringen, møter dame 8. Det er mulighet her for Øyvind å kunne ryke ut. Han sitter med ca. 4,5 pluss noen 25, ca. 4,8. Yes. Ingen hjelp i floppen, bortsett fra at det plukker opp et høledrag. Nå kan også en sekser holde ham i livet. Der kommer dama, som betyr at det er S-et og bare S-et som kan slå ut Øyvind på river. Og med en åtter så er dette topar for den to ganger norgesmesteren som er tilbake her. Og det er jo klart at dette kan snu fryktelig fort, dette gutter. Ja, det kan det. Det er heads up, og der kan alt skje.
Og det kan det også med disse to. Var snakket jo om dette her med premie, apropos Fortsett, Trebet fra Gjørstad her med S10. Dette før flopp på Gulbrandsen som åpnet knappen, helt standard. Og da kan de fortsette, ble ikke mer dramatisk enn det. Men det som vi var inne på akkurat når det kommer til premiepengene, jeg tror ikke det det Espen Gjørstad her for. Han her for norgesmestertittelen, for han vant jo 10 millioner dollar i Las Vegas i fjor sommer da han ble verdensmester, vant main event i World Series of Poker. Vi får tro det en litt av de pengene enda. Ja, det det ingen fare for. Han hadde jo riktig nok byttet litt prosenter med forskjellige folk, og dette her var jo noe som ble skrevet om til og med i norske aviser, akkurat dette her. Ja da, det var åpenbart en fleip det. Jeg tror ikke Espen, eller jeg vet at, at Espen ikke typen til å søle med pengene sine, så... Nei, så fremt han holder seg unna kryptoinvestering i fremtiden, så... ja, den leksa lærte han vel før han vant disse 10 millionene. Og dette har han også vært helt åpen om. Gulbrandsen har 8-2, Gjørstad som limpet knappen med et S. Går check på flop 6, knekt 7. Tier på turn. Gulbrandsen byr 250, som minimumsbudet akkurat nå. Og Gjørstad kaster. Espresso Longo. Må jo bare presisere det da for nye serier, for det får en del kommentarer, denne jakka til Simen. Og dette her da selveste glidjakka, altså finalebordsjakka til Simen Gulbrandsen. Den tar han på når det blir skikkelig alvor, og da pleier han stort sett å sitte igjen med all skipsen. Ja, det for å pynte seg da, og da kan dere jo tenke dere selv hva slags klær han går med til daglig. Kan jeg ha et tid? En litt annen, jeg holdt på å si, det er jo alltid fest når det en NM, og det mange som tar det som en fest også, og har det sosiale i fokus, men disse to gutta her det kaffe og te. Og det klart det hjelper å ha et skarpt hode, og jeg holdt på å si klare sanser når man sitter og spiller tankespill, uavhengig av hva det og selv om for... Gjørstad sin del, det ikke pengene det dreier seg om, så dette her jobb allikevel. Og for Simen King Gulbrandsen, han vet jo hva dette dreier seg om. Også han har vært så nære en heads-up-titel før, og nå han der igjen. Så her det alvor. Jeg må jo bare si takk til ikke bare disse to, men også Oskar Bilstad og Øyvind Larsen, som jo så tålmodig ventet på vår TV-produksjon. Før de satte i gang med headsupen, og de ventet lenger enn jeg hadde trodd at de skulle gå med på å vente. Og det holdt altså, og det jeg veldig glad for det hadde vært veldig kjedelig hvis det hadde vært over før de det hele tatt kom på TV, når de, jeg holdt på å si, ga oss så mye tid som de faktisk gjorde. Så takk til alle dere gutter, hvis dere sitter og ser dette her i etterkant. 1119, det Gjørstad som åpnet knappen, som snakker først før floppen når det heads-up, med 9-7. Gulbrandsen valgte å syne med kongen i suit i storeblind. Flopper toppar bakdør flørsdrag. Toppar også for Gjørstad, som byr 550. Dette kan bli litt dyrt for verdensmesteren. Toppar heads-up, det sterke saker, og det en liten omstilling nå som vi kommer fra PLO da, hvor du ser litt mer spøkelser og helst skal være ganske tett opp mot nøtt. I heads-up hold'em så er vi heller der. Se her, slår Gjørstad tilbake, to par på turn. Det endrer ting. Var dominert. Og Gulbrandsen sitter fortsatt her med toppar toppkicker. Han liker jo hånda si Gulbrandsen, det jo ingen tvil om, så jeg tror ikke dette her kommer til å gå stille for seg heller.
sjekk igjen fra Gudbrandsen. 2200 I midten. Ja, og Gjørstad, sizingen her, vil jo nå prøve, byr 1600, og jeg var litt spent på sizingen for å se om han skulle gå enda tyngre, men han har vel kanskje planer om, det kan jo bli forandringen i planene, men planen om å size det for å så gå overby pot all in på river. Kan jo også, ja, det en femmer. Nå ligger det fire til strid til bordet. Gullbrandsen snakker først. Og da skal han by 500 I front. Liten luring der. Ja, jeg tror Gjørstad valgte å nøye seg med å syne. Ja, ja. Fungerte bra det for Gullbrandsen faktisk. Ja, for det var litt sånn der skremmekort. Altså i heads-up kan jo motspiller ha hva som helst egentlig, i og med at man spiller jo et veldig bredt spektra av hender, jeg holdt på å si, fra alle posisjoner før flop. Og det kunne nok kostet Gullbrandsen mer å føle at han måtte syne etter å ha checket. At Gjørstad da hadde sizet til høyre, det er gratis. Så er det gratis kaffe og te også når man sitter på TV-bordet. Det er jo en fordel. Ja, det hjelper seg det. Jeg trodde det var det at hun ikke kunne ta imot når Espen ville betale med mobilen. Så tenkte jeg at det ikke gikk så bra, men det skulle bare mangle. Det er en fin gest fra arrangøren det, for å i hvert fall være et lite plaster på såret for ulempen der å sitte og vise hendene sine hele tiden. 550. S7 hos Gullbrandsen. Går til 550, Gjørstad kaster. Papiren i orden, er hva sier jeg? Ei. Papiren i orden viser opp et S. Liten fun fact om Simen Kim Gullbrandsen. Jeg er ikke skråsikker. Ja, men det kom akkurat for sent. Bare lytte litt til hva de sier. Ja, men jeg kan ta det nå. Jeg er ikke skråsikker, men jeg tror Gullbrandsen, han er ikke det direkte opphavet til slangehånda, for det er Erling Woje, det vet vi, 5-3. Men jeg tror det var Simen som begynte å si det ordet som du er så glad i. Ah, var det slæ? Slæ. Den var det Simen som startet med det? Jeg tror det. I hvert fall om det ikke var han som startet med det, så var det han som... Da adopterte han det på en veldig, veldig kutt måte i hvert fall, for... var hos Gullbrandsen at jeg hørte det sagt på den måten først. Og det som er Gullbrandsens største bad beat i livet, det er at han ikke ble den første som sa det på den måten på et TV-bord. For det var hans bror Morten ja. Da han satt på TV-bordet i Stokket. Ja, for han... Og spilte skjæ, og vant med skjæ. Nettopp. For det... Han har jo en bror som har en haug med NM-finalebord, hovedsakelig fra norsk jord, men også fra Dublin. Så han har fått sine ture på TV. Gjørstad som åpnet pocket 5. Gullbrandsen 3-better konge 9 suit til 1650. Gjørstad syner. Fem knekt. Gjørstad er fortsatt best når han flopper et tress. Bakdør flush for Gullbrandsen, som har initiativet. Det er han som snakker først etter flopp. ...3300 i midten. Han byr 1100. Hvordan skal du spille denne her da, Gjørstad? Nei, det er ikke noe grunn til å gjøre noe annet enn å syne her. Det er ikke det, og det er dårlig nytt for Gullbrandsen da, for da får jo han en sjanse til å bli bedre investert her. Rute 6.
Det ikke noe der for Gulbrandsen. Kan nok tenke seg at han gir opp. Det en litt sånn gyllen regel der at hvis motspiller byr inn i deg, at du har posisjon, så det ikke nødvendig å race så fremt. Altså det slik, hvis du ønsker å prøve å få inn alle skjetongene dine, så må du jo sørge for at det blir mulig et eller annet sted underveis. Men så lenge motspiller fortsetter å by, så trenger du jo ofte ikke å gjøre noe som helst. Nei, denne floppen var så tørr også, så det var jo ikke noen grunn her til å gå bananas. Da byr han 375, bare for å gjøre det ekstra vanskelig å ta det på øyemål. Ja, for de som tok seg en liten pause fra YouTube mens det var pause for oss, og vi ventet på å få opp denne headset-matchen, så dette altså semifinale. Den ene av to som går parallelt. 1375, og Gulbrandsen han kaster. Ser det litt forvirring rundt dette med ekstra liv og sånne ting, og jeg sa jo i stad at alle skjetongene var i spill, men det gjaldt den andre matchen. Det var utifra infoen vi har fått, men bare for å presisere det, ta alt som gjelder den andre matchen med litt forsiktighet. Så vi har jo sett at vi kan få litt bilder derfra når det store potter, men i denne matchen så har Espen Ulen Gjørstad ekstralivet sitt i behold. Den den store hvite skjetongen som står under Super Mario Kart Protectoren hans på bordet der. Så det Simen som har alle skjetongene sine aktive, for å si det sånn. Så om han går tom, så han ute av denne duellen. Og ta det helt med ro, det blir oppdateringer fra det andre bordet så fort det skjer litt mer spektakulære ting der ute. Det var litt innkjøringsproblemer innledningsvis her. Ja, det var som du har nevnt, Stig. Det her gikk jo litt i huet hast for å i det hele tatt klare å få det på TV-en, og det har vi klart, og da koser vi oss med det. Ikke du og jeg da, vi har egentlig bare sittet her og ventet, så ikke ta ære for det, Flåten. Neida, men vi alle på lag, tenkte jeg her nå. Nei, det vi. Det føles ikke sånn. Vi har vært så heldige at vi har fått en kamp på TV-bordet som vi kan kommentere. Nå nærmer du deg. Nå kommer det seg snart her. Og de har fått seg en flopp også. Ja, limpet før her. Og den kommer 6S4. Ingen av spillerne treffer, som det ofte er. Og da går det check-check. Parer seg på turn. Check-check. Gulbrandsen best han med knekten sin akkurat nå. Spiller jo både knekt og ni. Gjørstad checker. Gulbrandsen checker bak. Og en syver på river forandrer ingenting. Annet enn at Gulbrandsen har checket tre ganger, og nå det jo, nei, to ganger, og nå det nesten sånn at det en fordel å snakke først, for du har jo da initiativet, og null interesse fra Gulbrandsen. Skal Gjørstad prøve seg på et lite bud? Ligger bare 600 i midten, og da overbyr, nei, han byr 500, han byr nesten pott, og Gulbrandsen kaster. Nå det all in igjen. Det S-konge her på Oscar. Det Øyvind som har 8-5 suit, må treffe for å holde seg i livet av denne turneringen. Og det ingen treff på floppen. Må altså ha en otter eller femmer, og der kommer det en otter på turn. Holder seg i livet. Her en to ganger Norgesmesteren, og det gjør han også etter at River delt en syver, endrer ingenting. Og det betyr at vi får en ny dobling og tilbake på et liv nå med sine 10 000 chips. Ja, der var det da en situasjon, men det der må ha vært noe som har skjedd tidligere, det så vi av bildene. Så vi får nok noen flere oppdateringer etter hvert, vil jeg tro. Vi får tro det, så i hvert fall at Øyvind Larsen, han
var all in for turneringslivet sitt der. Klart å doble da. Og vi snakket om ASMR her under sendingen I går. Det der var vel det stikk motsatte. Ja. Vær så lyst. Nettopp. Skal ikke gå innom på det der. Gudbrandsen gir en sjelden skjenk. Med 9-6. Tok seg et lite hvileskjær der, tenker jeg. Og... Vinne litt potter, drikke litt te. Og sånn går noen dagene. Fint liv det. Ja. Ja, det veldig hyggelig vi ser. Det hyggelige ord I chatten fra både Høne Pøne og Juskofull. Men vi kan ikke ta ære for en jobb vi ikke gjør, altså det greit. Vi kan være ufyrselige, men så ufyrselige skal vi ikke være. Nei, det sant det. Men takk for hyggelige ord, absolutt. Gullbrandsen med pocket 4 går til 900. Knekt 8 hos Gjørstad. Som vel limpet med knekt 8. Gjørstad limper ikke for å kaste. I hvert fall ikke hvis det kommer et noenlunde rimelig bud over. Knekt I døra. Sammen en konge og en tier. Det ikke noe veldig hyggelig flopp for firepar til Gullbrandsen. For dette her jo I limperangen til Gjørstad. Men det hindrer ikke Gullbrandsen og Gliakka. Han byr 1200. Han tenker at Gjørstad må respektere min race range også. Syn fra Gjørstad. Thor på turn. Gullbrandsen. Vet jo det at Gjørstad han syner ikke 1200 uten å ha noe som helst. Så fremt ikke Gjørstad da floater som vi kaller det. Men se på Gullbrandsen her. Dette her virker jo kruttstart. Hvor han byr 3500. Og da kaster Gjørstad beste hånda. Ja. Sterkt spill. Av Simen Kinn Gullbrandsen. Jeg tror det en del meta I denne headsupen her. Jeg tenkte på det, ja, også. Det har du nok veldig rett I. Og med meta, så enkelt forklart, så det jeg vet at du vet at jeg vet at du vet. Og sånn kan man fortsette. Han I hvert fall ikke redd for å ta litt risiko, Simen, og det gøy for oss å se på, I hvert fall. Blinder opp da, 150-300, det skjedde for litt siden, uten at vi vel påpekte det. Det Gullbrandsen som får skjenk? Ja, nei, han spilte opp. Ja. Ja, det gjorde det. Plukka ned en liten storblind der. De spiller lynraskt. Det gjør det. For øvrig 15 minutter lange blinde vår. I hvert fall har det vært det gjennom samtlige runder fram til denne, så jeg tror ikke det forandret. Nei, det nok likt hele veien. Det har jo vist seg å være en ålreit struktur, det. Ja, vi hadde vel ikke en eneste headset-patch som varte mindre enn 2 timer, og det var noen til og med som varte mer, så det bør vel holde det. De fleste kampene vi viste på fredag, de varte ca. 100 hender, kanskje. Ja. Vi har sett TV-senter sjakkpartier som har vært over på kortere tid enn det. Langsjakk til og med. Ja. Tre dame S I flop. Nei, som I der en limpet pott. Hulldrag for Gullbrandsen. Ikke all verden for Gjørstad da. Han...
har jo ikke noe I denne, denne floppen med en gang, men han har litt turnkort som kan være litt morsomme, så han prøver seg med et lite bud her I posisjon. Liksom da, han sa vel ikke noe verbalt, gjorde han det? Nei, ikke så mye. Så stringbet der, men... ja, det var jo minimumsbudet, ja, så han fikk lov til det. For et fint turnkort her, Ulen. Ja, kan fortsette på det, for nå har han hulldrag til street. $2,400 fra Jørstad, og da har ikke Simen lyst til å jage hullet lenger, hvis det lov å si. Ja, det vet ikke. Okay, passert 11, det får være greit. 18-årsgrense på streamen. Ikke så voldsomt mye prat mellom de nå, da. Det har vi jo hørt de som har spilt headset på TV-bordet si før, at TV-bordet så stort, så det så unaturlig lang avstand imellom, at det føles nesten litt rart å sitte og prate. Og det kan være en faktor, det. For det ingen av disse to her som vanligvis stille som østers når de sitter ved pokerbordet. Men alt ser mindre ut på TV. Men de, det helt riktig, TV-bordene veldig, veldig store. Det kan man jo sammenligne litt med hvis man ser ja, dagene fremover da, når vi etter hvert skal til main event. Så vil man se at de som sitter på TV-bordet, de har veldig god plass, mens de som sitter på bord ute I salen, de har fortsatt god plass de også, for alle NM-bordene store. Men de har ikke like god plass som de som sitter på TV-bordet. Nei, det litt sånn overraskende når du sitter på TV-bord for første gang, at det ganske svære greier. Og det jo bare å se hvor vanskelig det for dealerne ofte å hente inn kort og skjetonger som ligger litt i ytterkant. De rekker rett og slett ikke bort. Gullbrandsen tar seg syn med to par sitt som ikke gått lenger nå på floppen S-dame 6. Gjørstad med andre paret. Gullbrandsen sjekker, Gjørstad byr 300, det minimum. Inn I 1300. Gullbrandsen tar seg en gate til. 8 på turn, det rutter. Gjørstad har rutterdam, så det greit nok for ham, vil jeg tro. Så frem til ikke da Gullbrandsen har en ferdig flush, det vet jo vi at han ikke har. 1900 I midten nå. Gjørstad sjekker bak. 7 på river forandrer ingenting annet enn at Gjørstad ga fra seg initiativet, og Gullbrandsen sitter der med 2 par. Har showdown value. Ja, var ikke inne på tanken om å by, men jeg tror han ferdig med hånda. Det jeg eller nei? Tror jeg last aggressors. Ja. Og her får Christian Bilden svar på spørsmålet sitt. For det viste seg også litt over det. Og her sier at det litt uvant, men det faktisk innført last aggressor igjen. Her ute på sidebordet så det nå en all in. Det konge 7 mot S4. S4 kjemper for å overleve. Det Oscar sin hånd. Og det kommer ingen treff på floppen her. Det fortsatt konge og 7 som slår ut dette S-et. Uten hjelp på turn heller.
Och det kommer ingenting I bånd. Det betyder att det blir istället en nöttflush till trots för att det är ett par I bordet I vart fall en flush med S-höj. Och vi får en dobling tillbaka för de av er som lurer på hur vi har havnat I den situationen att Øyvind plötsligt är stor chipleader för nu var det trots allt Oscar Svålin så var det en svär hand tidigare hvor Øyvind fick S-par preflopp och Oscar fick damene och då är det som det ofta är I heads up då kommer alla pengar på och Øyvind dobla men nu ser vi efter den potten här så begynner vi att närma oss ganska lik stillingen. Det är I vart fall en Oscar som kämpar sig tillbaka upp I detta lange tuffa uppgöra. Ja, det flere som har etterlyst oppdateringer, og nå kommer de på rekkerad så fort det skjer spektakulære ting der ute. Men litt for å avslutte det med Last Aggressor, det altså det som gjelder I samtlige turneringer. Men som vi hørte disse to spillerne si, og som mange andre også har reagert på, det var jo noe som ble fjernet for noen år siden, fordi det ble for mye forvirring og for mye styr, og ting tok for lang tid. Så plutselig det noen da som bestemmer at Nei, men det, vi liker den regelen, og da innfører vi den igjen, og det, ofte det amerikanere som for litt heldig mot den der Last Aggressor-regelen, som jo det ikke noe galt med I det hele tatt. Det bare det at det har vist seg at å bruke den I praksis, det tar altså, ofte lenger tid. Tar ofte lenger tid. Du forsinker spillet, og så blir det mye sånn, Ikke med nordmenn da, for vi jo så høflige og så greier å ha med. Vi viser uansett. Ja, vi viser uansett. Men med andre så blir det ofte en sånn krig og kamp om hvem som skal vise først, og de prøver seg å peke på hverandre og prøver å lure på hverandre. Men det jo som Gullbrandsen Gjørstad sa her, det blir jo bare egentlig hva vi enige om. Så hvis de ønsker å spille uten Last Aggressor, så det jo bare at de... Den som har dårlig posisjon viser opp først ved showdown når det ikke butt på, eller på river eller siden turn og sånne ting. Så dette løser seg veldig fint under NM, og det jeg veldig glad for. Ja. Så kort og litt klønte forklart, men jeg håper I hvert fall det besvarte spørsmålet ditt, Christian. Ja, jeg tror også han har et litt, en litt annen vri, for han spør også hva reglene for hvem som snakker først etter flopp. Ja, det var vel et spørsmål om dette med showdown her tidligere. Ja, men, ja. Det var kanskje en annen person der, men ja. Ja, uansett. For det kan vi jo ta nå som vi på flopp. Ja, det kan vi gjøre. For det nå en gang sånn. Den ene spilleren har dealer-button, eller knappen som vi gjerne sier på norsk, som den der svære plastdingsen som de bytter frem og tilbake. Han har også lilleblind. Den andre spilleren storeblind. Og da det før floppen, knappen, som snakker først, etter floppen, og på turn og river, så det storeblind, som må ta sin avgjørelse først. Ja, dette jo litt sånn forvirrende når du hører det gjengitt, men det litt forvirrende med heads up. Det akkurat det der, for det litt spesielt for heads up. For vanligvis så har du jo dealerbøtene av knappen, så det spilleren til venstre lilleblind, spilleren deretter til venstre storeblind, og så går det den veien rundt bordet. Mens her det jo bare to spillere, da blir det litt annerledes. Stor pott og Gullbrandsen som bløffbyr 3000 på... Turn her, Gjørstad sitter med to par. Fikk jo et mye bedre svar her da. Så det den som sitter til venstre for dealerbøtten, den snakker først etter floppen, uansett. Ja, det jo veldig godt. Og det jo riktig det. Ja. Det bare jeg som lot meg selv forvirre av at det heads up. Og se her, Gjørstad syner. Dealerbøtten jo da denne svære klumpen som ligger foran Espen I bildet. Fortsatt I en gate til, det en nier. Alle kort utenom toer og treer jo skummelt for pocket tre. Noen ganger toer ille, men det ikke skummelt. Virker ikke skummelt. Tør du å fyre av enda en gang da, Simen Gullbrandsen? Ja, nesten sånn hørte det der. Og byr 2500 går ned. Downsizer bettet sitt. Downbetter et uttrykk som har blitt populært.
Litt interessant hvis vi husker tilbake til den litt store potten I stad, hvor han gikk I front med 500-budet. Ja. Da var han ikke så sterk, så kan hende at Jørstad husker dette her. Men han behøver jo ikke være veldig sterk her heller for å slå et trepar. Han kan prøve et blokkbud med en firer, for eksempel. Det ville gitt litt mening kontra tidligere spill, da. Er det en tier? Og noen ganger til og med en nier. Ja, firer, fem, et par, seks par. Det er en del hender, kanskje, som byr for både... Altså, du kan jo by både for blocking og for value. Det går an, dette her. Nå jo ikke det som tilfellet nå, det ser vi jo, men... dette jo en ren bløff. Men han gir inntrykk av... prøver I hvert fall å gi inntrykk av at han byr lite for value. Men hva det med denne Jørstad? Han bruker veldig lang tid her nå, og hva... Her det et eller annet som ikke rimer I hodet ja, hans. Greit. Nei, du vil ikke oi. Jam hadde kanskje funket. Nei, det sikkert. Du kan inn. Jeg følte det faktisk. Hva 2-4? Blinder opp. Spiller nå 200-400. Men hvis dere ikke hørte helt her hjemme, så... sa Simen... Jeg elsker Simon, det jo ikke på noen av gatene, egentlig. Nei. Jeg skjønner det. Jeg elsker det jo ikke. Was the blinds? 2-4? Simen spurte, hadde jam funket, det vil si om Simen hadde gått all in, hadde det fungert for å få ulen til Jørstad til å kaste. Ja. Jørstad sa kanskje. Lundhassen som syner seg inn her med 6-5, nå har han 7825 I stacken foran seg, Jørstad har 21000. 8-2 bak. Ganske knusende ledelse for... Espen Jørstad her da, han har jo ekstra livet I bakhanda I tillegg da, for 10 000 ekstra skjetanger, så det Simen Gullbrandsen som med sin siste cirka 8 000 spiller for alt. Det nå snart 20 ganger storblinde, og Jørstad han setter maks press her når han byr 2400. Og Gullbrandsen kaster. Imponerende det, altså I en så stor pott, syne med underpar til bordet. Men det kanskje derfor han verdensmester, Stig? Kan han ha noe med det å gjøre? Han hadde noen spektakulære avgjørelser under heads-up. Jeg tipper han med en OK-kandidat og bare syne. Unblocker jævlig mye greier som ISO er pre og går bam, bam, bam. Ha klubb jo bra. Du mindre likely til å follow through med clubs priver. Det var mye, det var mer engelsk enn norsk I den settingen der. Jeg tenkte akkurat på det, det går I engelsk og norsk her, og du hører jo det at disse gutta her, og spesielt Espen vet det, han diskuterer veldig mye strategi på engelsk med andre internasjonale toppspillere. Og da det fort gjort at det farger språket litt når man tenker poker. Men nå... Simen Kinn Gudbrandsen, vet jo vi at du har en veldig god situasjon her nå med S-konge etter at Jørstad limper S5. Fortsetter limpestrategien for knappen med et S, og her kan det godt tenkes at Jørstad går over. Og Gudbrandsen høyner til 1200. Og han gjør nettopp det, setter Gudbrandsen all in. Gudbrandsen med blikksyn. Det for turneringslivet, men han har Jørstad dominert. Så han 71% favoritt. Jørstad 24, og så det 4,6% sjanse for at de kommer til å ende opp med å dele denne potten. Nå skal vi se her. S5 et sånn ekkelt kort, for du har mulighet på street der nede. S I døra. Knekt 9. Det trygt for Gullbrandsen enn så lenge.
Så veldig spennende runout, som sagt. Toer, nei, Jørstad er ikke så fornøyd med runouten. Det kun en femmer som slår ut Gullbrandsen. Det skjer ikke, og han får dobling. Spiller da på 16 000. Jørstad ned på 14, men har fortsatt sitt ekstra liv i bakhånd. All in, sånn. Sånn det. Det føles liksom som en coinflip du ansetter i landet. 7000. Vinner 8000 og får på seg smil igjen der, Simen. Ja, smilet har vel vært der hele tiden. Rett skal være rett. Det er sant, det. Rett i fella. Er en blid type. Lite stikk. Hørtes nesten litt sånn Phil Hellmuth ut. Det der rett i fella. Sa han til verdensmester Espen Ullen Jørstad. Det er jo en spøk fra Simen, og det er jo sånn Espen oppfatter det også, for dette her er egentlig helt standard å spille sånn som det blir spilt der. Jeg tenkte på det at Simen skal være glad ikke de hadde byttet hender, for da kan det jo spørres hvem felle som hadde fanget hvem. Ja, de hadde mest sannsynlig spilt det på akkurat samme måte hverandres hender. Nettopp. Så det var vel litt av poenget sikkert også, at han, det var en hånd som spilte seg litt selv. Ole Martin Fure, jeg ser du spør, og det er det flere som gjør også, status i den andre semifinalen, som dere vel kanskje har sett innimellom, så kommer Sverre inn med bilder derfra hver gang det er store, viktige potter, så vi følger denne duellen, og så får vi oppdateringer når det er noe som skjer ute på gulvet i den andre semifinalen. Ja, vi sitter jo et helt annet sted, så vi har jo ingen mulighet til å se hva som skjer på det andre bordet vi er. Hadde vi hatt mulighet til å oppdatere hånd for hånd, skulle vi gjort det, men det har vi ikke, så vi får bilder når det er noe som er verdt å ta med. Er det noe som er viktig å ta med? Men som det blir påpekt her, forrige oppdatering fra den andre matchen, da var det en svær pott som førte til at de var forholdsvis jevne i stacker etter den potten, så det er mye rom for spill der også. Verdensmester Glien, den utjevne gliakka her, for Jørstad flopper street. Er det ikke stort der hos Gullbrandsen, og det skal han kanskje være glad for. Det var limpet pott før flopp, og lite bud fra Jørstad. Gullbrandsen kommer seg unna fint der. Så han lot seg, han gikk ikke rett i fella. Nei, han gikk pent ved siden av der med 10-7 hånda si, så var han ikke i det hele tatt i samme område som den fella. Ja. Nei, hva skal man si? Nei. Kunne vært over. Hæ? Det kunne vært over. Det er ikke så ofte at det var over der. Hæ? Jeg er ganske dårlig i shape. Hva sa du? Jeg var ganske dårlig i shape. Det er ikke så ofte det er over der. Jeg begynner å lure på om Gullbrandsen har litt problemer med å forstå dialekten til Jørstad innimellom, for det er mye her. Ja. Det har selvfølgelig med det vi snakket om, at dette bordet er veldig, veldig stort. Ja da, absolutt. Jeg tenkte du skulle snappe meg av at jeg skulle få det inn, at jeg donerte deg i stedet. Her, ja, ja. Interessant nok dette her. Det er for så vidt det, for begge med et hulldrag da. Hvis Jørstad får treff på femmeren, så vil Gullbrandsen ha strid. Hvis Gullbrandsen får treff på fireren, så vil Jørstad ha strid. Gullbrandsen byr 400. Jørstad syner. Nei, han høyner til 1200. Her er det litt sånn førstemann inn, hadde jeg tenkt å fullføre om å si. Helt til Gullbrandsen ikke var enig i det. 1200 og syn. Det er en pott på 3200 S på turn. Thank you.
Og nå er det jo også slik at hvis de ikke parrer et eller annet sted her, så har jo Jørstad beste hånda, for ja. Kicker, spiller. Tenk å vinne med 6 høy og bedre kicker ved en showdown. Ja, ja. Nå sjekker Jørstad etter å ha høynet flopp. Gullbrandsen prøver nå å finne ut hvordan han kan utnytte det der han sitter med 6 høy, vil jeg tro. Han sjekker bak, har fortsatt hulldraget, tar et gratis kort. Og så parer bordet seg. Men parer seg feil for Gullbrandsen sin del hvis han skulle fått deling. Så Jørstad har beste hånda. Spiller esseparet. Syveren, og så både sekseren og femmeren. Og vinner på 5 kicker. Jeg håper det hadde vært gøy hvis det gikk sjekk her, bare ja, for å se. Men Jørstad byr 1000, og Gullbrandsen er borte. Ja, value bet der med 6 høy 5 kicker. Skjønte han var best. Sånn er det å være verdensmester. Det er det vi kaller tynn value. Ja, det er tynn value. Helt enig. Ja, så god er han, men Simen nesten rett inn og skjønte han var slått der, ja. Da skal vi få et dealbytte. Espen Ullen Jørstad, 16.550 pluss 10.000 som han kan hente inn hvis han på et eller annet tidspunkt trenger det. Det er det ekstra livet, men Simen King Gullbrandsen, de 13.450 han har foran seg, det er det han har. Og skal han ha mer, så må han ta de skjetongene fra Espen Ullen Jørstad. Ja, det var morsomt. Ja, det var nok det. Når du får Simen til å le, det er ikke noe selvfølgelig det, altså. Han er jo en blid fyr, men det er klart, han er også en fyr som ikke gir inntrykk av å synes noe han ikke synes er morsomt. Det er morsomt. Sant. Konge høy på knappen, det er jo litt gøy da. Gøy, ja, nok. Gøy nok til å spille opp. Ja, jeg vet ikke om jeg ville ledd av det, men åtte dame knekt i flopp her. Ikke stort for noen av dem. Det går check. Rutter S på turn. Gullbrandsen med hulldrag til strid her, har fortsatt best hånd med kongehøy. Jørstad har nok bare gitt opp. Det skal man aldri si med Jørstad da, for hadde det gått check igjen her nå, så tror jeg han ville lagt inn et bud på river, men det kommer alltid til å skje. Det var bare rette, vi viste at jeg gjorde et jævlig tight fold. Espen skulle flikke inn kortet for en kast her, men han ble så sterk at han sendte det ene kortet rett over til Simen, og ja. Simen lurte på hva... Jeg tror det er en Q5 hånda der. Vet du at du ikke kommer til å prøve igjen? Ja, det går et par minutter. Da vet du at du har det neste gang, da, så da er det jo lettere for deg neste gang. Riktig. Tungt søk. Jørstad har pocket 5 på knappen. Da blir det ikke noe limp. Åpner til 900. Dame 10 på Gullbrandsen. Oi, sorry. Han syner floppen knekt, 3 knekt. Helt grei flopp for femmeparet til Jørstad. Og byr sånn at det blir litt vanskelig å ta på øyemål.
400. Og Gulbrandsen syner. Sorry. I'm gonna try. Sorry. Ja, får vi det illustrert. Altså, Simen er ikke flink nok til å legge skjetongene langt nok inn mot pitten. Dealer må strekke seg voldsomt og unnskylder seg umiddelbart. Treer på turn, dobbeltparet bord nå. Jørstad fortsatt best med knekter over femre. Gulbrandsen har allerede checket. ...1600 fra Jørstad. Det er et trivelig bord for fempar da. Kan jo få betalt av S-høy og den slags. Og noen ganger kan man være slått av en spiller med en knekt på hånda. Det skjer innimellom. Det kan gå. Men det er jo ikke sånn at et fempar er umulig å komme seg av her. Så han spiller jo forholdsvis trygt, da. 4000. Og Simen går til 4000. Nå er det jo en sånn situasjon som man repper litt. Grann. Ja. Jeg har sett at Jørstad har lest godt i disse situasjonene tidligere, da. Tenker at han er fryktelig god på reads, denne verdensmesteren. Det viste han jo også på finalebordet i Las Vegas i fjor sommer. Tenker han kanskje, altså han tenker litt sånn, hvilke hender er det som spiller sånn som dette da? Ville Simen gjort dette her med et hus? Og han syner. Så kommer det tier som treffer Gulbrandsen. Han slår tilbake, har noe bestående, bygd potten opp til 10.600. Vet jo ikke at han er best selv, men har nå fått showdown value, som vi kaller det. Det vil si at han kan potensielt ha den beste hånda. Jeg tror han var... Ja, det er sånn man aldri vet da, for Jørstad når han syner, så virker det også veldig sterkt. Men Gulbrandsen er en spiller, men det er vild, og så går det check-check. Og Jørstad ser at han var uheldig. Ja. Ja, det er ofte sånn at man føler seg nesten litt flau når sånne ting skjer. Ja, det så ut som at Simen han sleit med å skjule et smil der, og vi så jo på den grimasa til Ulen Jørstad der, i det han fikk høre at han hadde en tier. Men han hadde jo en plan med dette her. Altså hvis han ikke hadde truffet tieren på river, så kan det nok tenkes at han hadde tenkt til å kjøre bløffen hele veien ut. Eller det kan også være at han gjorde bløffen på turn og hadde bestemt seg for å gi opp. Det får vi aldri svar på, så fremst ikke spør Simen selv. Men han hadde i hvert fall en plan med det, og så var han litt heldig og traff på river. Han var bak. Ok, 900. Så våkner han opp med S9 på knappen og åpner til 900. Ingen sure miner hos Jørstad. Han har sett sånne ting. Ja, jeg vil gå så langt som ikke bare tusenvis av ganger, men 10.000-vis av ganger før, og vet at sånn er det bare. Simen Gulbrandsen prøvde seg på et spill som kunne ha gått, og som kunne ha gjort at han hadde vunnet hånda, og så fungerte ikke det i første omgang, og så dro han på. Det er bare sånn det er. Eller er det spoiler på TV? Kan man ikke? Bilstad. To ganske like hender her. Dame 2 mot dame 3. Knekt 5-6. Ingen av spillerne treffer.
Gulbrandsen checker. Jørstad fordel av posisjon. Checker bak. Otter på turn. Gulbrandsen har nå 20 000 i stacken. Jørstad har igjen snaut 10 000, men har dette ekstra livet som man kan veksle inn når som helst. Vil de dele da med dame høy begge to, hvis ingen klarer å få den andre til å kaste seg? Dame. Nei, de sjekker ned. Dame. Melder dame. Det delt pott, og det skjer ting på det andre heads-up-bordet. Vi må til Sverre. Jeg vet ikke hva man håper på når man sjekker med dame høy. Det finnes kanskje tider. Ja. Eller ikke. Det var håpet. Det var drømmen. Det var drømmen her også, men jeg er kanskje mer optimistisk her. Vi ligger nå her litt grann til, ser det ut som. Neida. Vi er all in. Det er en situasjon der det S4. Oskar må ha et S for å holde seg live her mot Øyvind. Det klart for en flop. Ingen S på floppen. Det heller ikke noe mulighet for noe fløsjedrag her. Og det kommer en knekt, og det bare et S som kan holde liv i Oskar her. Og der kommer den toer, og det betyr at vi har vår første finaledeltaker klar i det som var en reprise av NM Heads Up Online i år. Den gangen var det Oskar som gikk seieren ut. Denne gangen så er det vår doble Norgesmester. Du vant første året, du vant tredje året. Det begynner å bli en stund siden. Det gjør jo det. Så ja, nei, det er på tide å være med et nytt forsøk på en titel i headsetet. Jeg kan si såpass med at oppe på TV-bordet akkurat nå, så er det en liten chip-lead til Espen Ullen i Ørsta. Har du noen drømmemotstander? Nei, jeg vil ikke si det egentlig, men det har vært veldig gøy å møte Espen selvfølgelig. Det tror jeg alle ville følt med det han har gjort det siste året selvfølgelig. Nå holder jeg mikrofonen foran det som er ganske viktig her, fordi på den der så er det to stjerner. Det to Norgesmestertitler, begge har kommet i heads up. Du prøver å påstå at du ikke kan dette spillet lenger, nå nekter jeg. Jeg vil ikke si at jeg prøver å påstå det da, men vi får se om det jeg kan fra før og fortsatt holde i dag, i finalen også. Lykke til. Tusen takk. ikke legg ord i munnen på en dobbelt Norgesmester, Sverre. Var det et såkalt ledende spørsmål? Nei, jeg vet hva, jeg tror nok Øyvind har sagt det ved et eller annet tidspunkt for å villede, og så ville han ikke innrømme det når det var på, holdt jeg på å si, riksdekkende fjernsyn. Det vi ikke, men på YouTube. Ja, men vi er mer enn riksdekkende, for vi dekker jo både inn- og utenland, Stig, så dette her er jo så flott og fint at det... Okay. Hadde ingen foretrukken motstander der, Øyvind Larsen, men vi får se. Det lov, som han gjorde der, å si at det hadde vært gøy å få spille mot Espen. Han er jo tross alt regjerende verdensmester, og at han ikke har noen foretrukken motstander sånn, med tanke på resultatet. Det tror jeg faktisk han mener. Vi må jo gratulere Oskar Bilstad med nok et strålende resultat. Også 7015 euro i premie for semifinaleplassen. Veldig billig begge plassene. Det spiltes jo ikke noe bronsefinale. Kanskje vi ikke skal sette Vrode Fagli på en idé her. Nå tror jeg vi skal roe oss helt ned her, Stig. Men både, eller begge de to... taperne i semifinalen vil få 7015 euro, og så vil det bli en del tredjeplass. Det jo mange sporter som man gjør det på den måten i. Det jo til og med slik at... altså det sikkert flere, men det som slår meg først jo fekting, altså i verdenskøpp der. Eller ja, kanskje ikke verdenskøpp, men i visse serier, så er det jo slik at... og der det medaljer, og der får jo begge de to taperne i semifinalen bronse. Det er jo ikke tradisjonen for bronsefinale. Nei, det litt sånn opp og ned fra det ene mesterskapet til det andre, litt sånn ettersom. Gulbrandsen og Jørstad til flopp, og det Gulbrandsen som flopper par Jørstad med flushdrag. Han sjekker.
bikke 2700 i midten allerede. Og det 700 fra Gullbrandsen. Ikke noe ferdig hånd her for Jørstad. Har et flørsdrag. Tar seg et syn. Se en billig gate. Firer på tørn. Jørstad med hulldrag til strid. Nå har han to drag da. Check, check. Og så kommer det konge på river. Ni høy. Sjelden at det vinner potter. Kunne ha vunnet med seks høy mot Gullbrandsen her i sted. Og det er jo, altså igjen, spiller som Gullbrandsen. Er det noen ganger så vinner man med uventede hender, men i dette tilfellet så har Gullbrandsen par. Og da mener jeg kreativ spiller. Når jeg sier spiller som Gullbrandsen, for han er kreativ. Men her kommer det bud. 4100. Dette er spennende, altså. Her går Espen Ullen Jørstad full pott som bløff. Og det er jo noe som det snakkes mye om, da, at du skal være balansert med disse fullpottbuda og overbuda på river. Men mitt inntrykk er at det er veldig sjelden at noen faktisk tør å balansere ved å faktisk gjøre det med bløff. Så dette her synes jeg er veldig interessant å se. Og Gullbrandsen, han syner. Og Jørstad ned på 3550. Gullbrandsen har 26000 av de 30 som er i spill akkurat nå. Men Jørstad kan når som helst veksle inn ekstra livet sitt og få 10000 til i skitonger. Har ikke gjort det enda. Ser ikke ut som han tenkte å gjøre det riktig ennå heller. Det er vel den chipen som ligger under Super Mario der. Det stemmer det. Den har vært 10.000 da, men ikke før han velger å ta det i spill. Eller han eventuelt må ta det i spill hvis han går tom for sjetonger. Ja, han må veksle den inn. Ja. Det er regelen. Han kan ikke bruke den når han byr. Og det må skje før hånda. Han kan ikke gjøre det på turn. Nei. Jørstad limper inn med knekt 6. Gullbrandsen sjekker 5-2 i storeblind. Det er nesten 5-3 det. 5-3 hadde vært enda bedre hvis han hadde hatt det, men akkurat nå har han likevel det beste hånda med treff på femmeren. Check, check. Otter på turn. .500 fra Gullbrandsen, og Jørstad kaster. Simen Gullbrandsen her da, som var nødt til å veksle inn ekstra livet sitt tidlig, men har da klart å jobbe seg tilbake og har nå en ledelse i denne duellen. Det har han ikke hatt så lenge vi har fulgt denne kampen. Bra hånd. Er ikke galt. Åh, en mann etter dine prinsipper, Stig. Espen fikk skjenk, og tittet ikke på kortet sine. Jeg er litt flipp om jeg kikker eller ikke. Og så gjør han det med en gang. Jeg tror jeg hadde
dit da bare for å tilte stigen. Du har skapt et monster, Stig. Jeg visste at den kom. Gjørstad med kongedams ut. Veldig god starthånd i heads-up-spill. Og da det jo slik at Gjørstad kan i utgangspunktet legitimt gå direkte all-in. Det blir ned på 250-500 og 3000 i stacken. Han fortsetter limpe taktikken, og Gullbrandsen sjekker 9-6. Opp en S2-10, det flushdrag for Gjørstad. Har også hulldrag til street og har også beste hånda akkurat nå. Men dessverre for ham så er det ingenting der hos Gullbrandsen. Det klart, nå har han ikke noe ferdig hånd ennå, men han har veldig mange vinnere. Så sjekker han bak og treffer på turn. Ikke noe der for Gullbrandsen, annet enn at Gjørstad ikke hadde noe lyst til å se bette, men jeg tror nok at Gullbrandsen han velger å sjekke med tanke på rangen til Gjørstad. Typisk stacken til Gjørstad har mye å si her. Ja, helt klart. 2800 igjen da. 650? 650 fra Gjørstad. Gullbrandsen er vel ferdig med denne. Trenger en del sånne potter nå, Espen, for å komme seg tilbake. Minner da om at han har 10.000 ekstra skjetonger han har mulighet til å veksle inn. Så det ikke så krise som det kan se ut som her. Gullbrandsen går til 1000, da det vel et spill som gjelder for Gjørstad. Det skulle jeg tro, ja. Da fikk vi det. Og Gullbrandsen har kastet allerede. Nei, det jo litt sånn for å realisere equity der og da på en et S-heads-up, det ganske sterkt, og med den stack-størrelsen så det på en måte ingen tvil. Kan man jo si at, ok, man kan kjøre en annen linje hvis man lukker øynene og uansett får det på, uavhengig av hva som kommer i flop, men like greit å få det unnagjort her. For Gullbrandsen hadde allerede lagt inn 1000. Ofte så det jo sånn at folk har litt lett for å gifte seg med de eller gifte seg med potten, altså når de først har lagt inn penger, og det kan være litt grann skummelt noen ganger, så må man jo bare rett og slett gi opp. Så det jo andre ganger hvor du i en situasjon som dette her bør gifte deg litt med potten når du har veldig lite skjetonger, slik som Gjørstad har her, og bare lukke øya og få det på før, så kan du ikke utnytte setteflopp hvis du har en tendens å skremmes litt av flopper som litt ugunstige for deg i short stack situasjoner som jo Gjørstad var i her nå. Oppe på over 4000 igjen. Nå har Simen vært så hyggelig med dealer at han lar seg tongene så langt inn for at dealer skulle få tak i dem som mulig, og så la han dem så langt inn at når han da skulle hente tilbake veksel, så klarte han nesten ikke å nå fram selv. I 4S i flop. Limpet før flop da Gullbrandsen på knappen. Gjørstad checket. Check og firer som parbordet på turn. Det
Ser ut som at Gjørstad skal prøve seg på noe her. Det kan bli skjetonger som vriene å få tilbake, I hvert fall I denne potten. Ja, for Gudbrandsen har treff på tieren. Byr 1000. Gudbrandsen. Der var tieren, ja. Ingen har vært å tatt den. Og syner. Dame på river. ...3000 I midten. Gjørstad har 3000 bak og snakker først. Han gir opp. Han sjekker. Se om Gudbrandsen går for litt tynn verdi, da. Men på... Da fireren parer, så det vel fint lite han klarer å få verdi ut av som han har slått, så da det greit å sjekke ned. Se. Er noen rivers der? Nå det vel ikke en av dem. Hadde en plan der, Espen? Jeg har vel flere høyrekort enn deg. Dame 8 på knappen for Gjørstad. Han snakker først. Går direkte all in. 3-2 suit for Gudbrandsen. Smiler litt og viser opp. Suta hånden I vekken der. Simen Fodstad spør om det best av tre, og hva stillingen I så fall? Det jo et legitimt spørsmål, det med tanke på at sånn spilte vi jo NM-headsup-rundene tidligere år, for ja. En tid tilbake. Da var det faktisk best av tre kamper. Sånn det ikke lenger, det kun én match, men man har da et ekstra liv I matchen, og det den hvite skjetongen som Espen Gjørstad har under karpetekneren sin. Den verdt 10.000, så man kan veksle inn når han ønsker eller går tom for de andre skjetongene. Mellomtiden Gudbrandsen da, som går direkte all in på Espen Ulen Gjørstad, setter da Gjørstad all in. Og Gjørstad kaster, så det blir aldri mer spennende enn det. Jeg blir sulten, jeg. Jeg spiste rett før, jeg, men... Kan du? Hæ? Lur du? Sånn når du bøster main, da må du gjøre noe I to timer, da. Mat gjerne en av dem. Da fikk vi bekreftet at Simen Kim Gudbrandsen, han ute av main event, og der det ikke noen mulighet for re-entry. Og da det Gjørstad sin tur, 6-5, og Gudbrandsen med S9. Hadde hastverk med å få skjetongene inn I midten fort nok der. Men to levende kort hos Gjørstad. Herregud. Det gjør å falle ut av lomma mi hele tiden. Så dårlig lomme på den jakken der. Sekser I døra for Gjørstad. Da det Gullbrassen som må treffe. Rønnerønne kløver. Da det mulighet. I stedet en sekser for Gjørstad. Da drar Gullbrassen dødt. Dobling. 6100. En til. Så har ikke nok Gullbrandsen mer skjetonger I spill, men Gjørstad har jo mer til sammen da, hvis man tar med det ekstra livet. Det sant det. Simen Gullbrandsen har brukt sitt ekstra liv, så han har satt alle sine 20.000 skjetonger I spill. Han har nå 24.000 I stacken, så han sånn sett I pluss. Men han har ikke noe livline da, og må sørge for å ikke gå tom for skjetonger. Jeg ser det mange som lurer litt på morgendagens finale. Og Espen Kristoffersen den siste som lurer på om begge finalister spiller main, så flytter man bare finalen til det passer på begge. Nå vet vi jo at Gullbrandsen han ute av main, så det ikke noe problem. Gjørstad, han skal spille main, men finalen jo lagt til, eller lagt I etterkant av main event, som avsluttet klokken 21.00. Og så vil da... Headsupen spilles etter det hvis
Espen Gjørstad da spiller main og fikk går videre fra dag 1 B. Fikk beskjed om mamma at hun var ferdig på jobb. Jeg lurer på om det nærmer seg nå. Tipper hun slutter nå. Så bra vi... Ja, vi holder koken henne da. Ja. Men... Til hun rekker å komme seg på railen i det minste. Ja, vi tenker på mamma. Ja. Men det noe slik at det kan bli forandringer. For vi skal igjen, det måtte jo gjøres forandringer i dag. Det vi vet at main 1B avsluttes klokken 21.00, og det kommer vi til å starte og vise klokken 12.30. Så da 21.30 vi ferdige med det, stemmer ikke det, Stig? Ja, ja altså sånn i ikke delay-tid, ja. Så klokken 12.30 starter vi, og så vil main event vi følge dag 1B helt til den ferdig klokken 21.30. Men så det... Selvfølgelig slik at hvis det noen omstendigheter som tilsier at de må starte heads-up-matchen tidligere, jeg tror ikke det noen omstendigheter, men dette jo litt logistikk rundt alt, og det fikk vi oppleve i dag. Vi hadde jo håpet å kunne vise begge heads-up-matchene. Det fikk vi ikke til siden PLO-bordet varte og rakk, og det kan jo skje ting i main event også som gjør at det blir utsettelser der, selv om jeg tviler sterkt på det. Men dette planen, så viser vi da dag 1B av main event fram til klokken 21.30, og så går vi så fort lar seg høre videre til finale i Heads Up. Så holder du deg på YouTube fra 12.30 i morgen til klokken 21.30, så vet du jo, da du sikker. Ja, det beste å bare følge med, så får du sett alt. Ja. Ja, det blir en vinner av denne matchen her. Jonas. Han skriver, hæ? Blir det ikke en vinner i heads-up i dag? Ja, vi har en vinner i heads-up allerede. Øyvind Larsen videre til finalen. Og vinneren av denne matchen møter altså da han i finalen. Han hadde kanskje et lite håp om at vi skulle spille finalen etter denne semifinalen var ferdig. Ja, jeg skal begynne å kreve at Champions League, hvorfor i alle dager spiller de semifinale så lang tid i forkant av finalen? Hva dette her for noe? Jeg vil ha finalen rett etter de to semifinalene. Det må da gå an å få til det, for jeg vil ha det. Nei, det var ikke ment til deg, Jonas. Jeg skjønner at du ble overrasket over det, for det, hvis man ikke vet, så vet man ikke. Ja, og det altså, sjukere ting har skjedd. Det å spille poker sent på kvelden, det er vi vant til. Ja da. Nei, men dette turneringsprogrammet, Jonas, jo lagt opp sånn at det skal være mest mulig behagelig for spillerne, så at de kan få tid til å hvile mellom de forskjellige turneringene og mellom de forskjellige rundene. Så dette jo til spillernes fordel slik at de skal få den hvilen de trenger og komme friske og utvilt og spille om en Norgesmestertitel. Altså friske og utvilt, i hvert fall så friske og utvilt som det går an å være gjennom da 10 dager lang i NM-uke. Så det blir jo litt som i Champions League, hvor lagene skal få tid til å hvile mellom da ligaspill, mellom mestercup-runder. Så dette jo noe som planlegges av arrangøren, akkurat som det gjøres i fotball. Nei. En helt legitim spørsmål, Jonas. For hvis du benket deg til og tenkte at hei, det kommer finalen nå etter semifinalen, så det ikke noe, det noe jeg kunne ha tenkt også det. Hadde jeg vært bra eller dårlig for nå meg? Nå Gjørstad all in, konge 2 mot dame 5. Men Gjørstad har altså ekstralivet vært 10.000 bak, så taper Gjørstad denne. Så må han veksle inn 10.000 jetonger. Han foran på floppen 10-6-6. Det altså ikke for turneringslivet, selv om det ser sånn ut. Så kommer det femmer som treffer Gullbrandsen. Da må Gjørstad slå tilbake. Han trenger en konge eller en tier. Tier vil jo parre bordet, dobbelt parre bord, og da vil kongen hans spille som kicker. I stedet det Gullbrandsen som kjører litt overkill, og Gjørstad flikker inn den kula som gir han 10.000 nye jetonger. Men nå har han ikke mer jetonger å hente opp. Nå det alvor. Nå samtlige jetonger i spill. Førstemann som eier av alle jetongene på bordet, han går også videre til finalen. Så 3-1 ledelse for Simen Kinn Gullbrandsen, var 60 ganger storeblind. Espen Ulen Gjørstad har 20.
Nei, ikke. Og hva tror du blinde på? Tror du det 200, 500 eller 250-500? Nei, 250-500 tipper jeg. Hæ? Siden du så det på grafikken? Ja. Det enkle er ofte det beste, og så videre. Verdens beste belte. Om du får det hvis du vinner nå. Titelkamp. Simen lurer på om det som i boxing, at VM-beltet på spill hver gang man i aksjon. Det hadde vært heftig, det. Var det high stakes? Nå var jo for så vidt dette main event braceletet stort nok til å kunne være et sånt boksebelte nesten, så... Det var voksen. Det blir bare mer og mer amerikansk, det der, altså. Du og jeg er gamle nok til å huske tilbake da de faktisk var ganske classy. Små nette. Ja. Nå er det noe voldsomme greier. Jeg vet ikke om du har sett den Friends-episoden med Bracelet Buddies, men de som har sett den tar referansen. Nei, det vi har jo snakket om det en dag tidligere her fra Bratislava, som jeg sa det at det hadde vært vanvittig statement om Espen hadde begynt å bruke VM-main event braceletet som card protector. Ja. Begge med treff på treeren i floppen S3-konge. Går bud og syn, knekt på turn. Gudbrandsen med to par nå. Sjekker igjen. Gjørstad hadde jo bakdør flush på flopp. Det har han ikke nå lenger, for den knekten av hjerter. Går check, check. Femmer på river. Gullbrandsen med en lock på denne hånda. Han kommer aldri i livet til å kaste, selv om det kommer en tredje hjerter. 2500. Bunnpar for Gjørstad her er jo en ren bluff-catcher. Slår jo dame 8, da. Ikke mye mer enn det. Nei. Nei, jeg tror... Jeg slår dame 9, også. Mange tenker kanskje at ok, hvis Gjørstad hadde gått all in der og representert flushen, så blir det vanskelig for Gudbrandsen. Ja, det gjør det. Det blir jo ekkelt for Gudbrandsen, men jeg tror to par headset er såpass sterkt at han ville nok ikke kastet der. Jeg tror han hadde ikke likt det, men han hadde ikke brukt mange sekunder på å syne i så fall. Og bakdør flush der også. Her har vi noen spillbare hender, og jeg ser Gullbrandsen prøver å være litt tricky ved å limpe et S på knappen. S6 offsuit der er en sterk on heads up, og Espen Gjørstad da med Tini i kløver er også en veldig spillesterk hånd i storblind, så han går all in. Og Gullbrandsen syner, og dette for turneringslivet til Gjørstad. Det fair fight. Vinner Gullbrandsen her nå, så er det over. Da er det han som tar seg til finale og møter Øyvind Larsen. Jeg ser, det er ikke mye som skiller i equity mellom S6 off og 10-9 suit, selv om Gullbrandsen til og med har en blokker på suiten. 9-10 kløver mot S. Og tier i flop, da er det Gullbrandsen som må treffe. Bare be om Jack of Spades igjen, og så får jeg hjerter 10 som belønning. Og dame på turn, ingen av de kortene de foreslo kom. Barry Greenstein. Barry Greenstein som hjelper Gullbrandsen. Han ba jo om Jack of Spades da. Han gjorde det. Jeg har vært mer sweat min der på turn. Jeg refererer da til den amerikanske pokerspilleren Barry Greenstein, som skrev en bok som han kalte Ace on the River. Strategibok.
hvor noe av strategien garantert gjelder fortsatt I dag, men hvor garantert også noe litt grann utdatert. Det ingen tvil om. Jeg husker I hvert fall den boka som at jeg likte den veldig godt, og mye av grunnen til det at det var en del strategitips som ikke bare var pokerretta, det var en del litt sånn, kall det life coaching, litt sånn mentale ting å tenke på for å få seg rette mindsetet til å spille god poker. Den har fortsatt verdi, den boka. I hvert fall min utgave, fordi jeg har den som lydbok, og den lest av Barry Greenstein, og hvis du har lyst til, hvis du føler, hvis du ikke klarer å få sove, så den perfekt. Det helt riktig, Stig. Jeg tenkte å nevne det også, for det forfatteren selv som les, og det utrolig søvnig sånn. Greier. Det helt ekstremt at den ideen der faktisk, at de lot den gjøre det. At han fikk gjennomslag for det. Ja, det helt ekstremt. Altså, jeg har ikke vært borti noen ting som mer søvnlysende enn Barry Greenstein som leser sin egen bok. Jeg visste ikke at du hadde hørt det. Ja, det helt legendarisk. Men det mange år siden jeg har tenkt på det der sånn. Men det helt fantastisk. Jeg trodde faktisk du hadde som meg passet på å få den boka signert av Barry Greenstein den gangen vi fartet litt rundt på EPT-er, og han var med og spilte litt. Og det var vanskelig å signere din bok. Ja, nei, siden den hadde så mye verdi, tenkte jeg på. Men han pleide jo å dele ut i den boka signert til den spilleren som slo han ut fra en turnering, så han hadde alltid med seg signerte eksemplarer, som han da ga bort akkurat som Goggen gir bort gaver under NM. Ja. Men jeg har dessverre aldri hatt gleden av å slå ut Barry Greenstein, og hadde jeg hatt gleden av å spille med han, tror jeg ikke jeg hadde klart å slå han ut da heller. Nei, det kan nok være et poeng. Han, jeg vet ikke mye om spiller nå lenger, men han var god, han. Nei, det jo ikke så lenge siden. Han har jo hatt sporadiske opptredener I turneringen med ganske dyre innkjøp, og har jo frem til, ikke mer enn noen få år siden, at han gjorde det egentlig sånn med jevne mellomrom, men så kom vel pandemien, og etter det tror jeg ikke han har vært så aktiv. Men har sikkert hatt noen sånn innimellom. Gjørstad med 9-7 off, som høyner til 1200, blinde på 300-600 nå. Kom. Gudbrandsen syner med dame 10. Konge 5 dame. Gudbrandsen sjekker, Gjørstad sjekker bak. Og 2 av 30 damer for Gudbrandsen nå. Sjekker igjen. Prøver så godt han kan å slippe inn Gjørstad. Ny check. Treer på river. ...600 fra Gudbrandsen. Sånn, vær så snill, kan du ikke ha et eller annet å syne med? Men det hadde ikke Gjørstad. Nei, det var helt blankt, og det var jo til hans fordel, ser vi. 24.000 da for Gudbrandsen. Alle setonger I spill, som sagt da, og det Simen Gudbrandsen I bildet her som har et overtak. Espen Gjørstad spilleren som har den effektive stacken, for å si det sånn. Det han som I fare for å ryke ut om de skulle havne all in. S7, Gudbrandsen snakker først. Det han som limper inn, men hun han gjerne kunne ha åpnet med også. Gjørstad har konge 3 suit. Og han checker.
toppen 8-7-2. Gullbrandsen treffer. Jørstad trekker. En spar I flopp. $600 fra Gullbrandsen. Bakdør flørsdag. Har en konge. Hørt å ta seg et syn. Ja, vi kontrollerer litt her. Har jo noen spennende turnkort. Kløverknekt. Det vel ikke et av de spennende turnkortene. Jørstad sjekker... Og får checken tilbake. Da kan det bli spennende å se om han byr uavhengig. Aha, når det kommer en konge på river, så... Ja. Kan by litt lettere da. Ja, han kan det. Nå kan han sikte seg inn på verdi fra nettopp en hånd som det Gullbrandsen har. Otter ikke helt umulig slik Gullbrandsen har spilt den. $2,400 I midten. Husker jo at Espen prøvde seg med full pottbud som bløff tidligere. Det kan kanskje komme godt inn her. Ja, byr nøyaktig pott. 2,400. Simen husker garantert det. At det var ren luft forrige gang. Ja, men så... Vet Espen at Simen husker, og Simen vet at Jørstad vet at Simen husker, og så... Hva fikk du den ene om? Vi I gang? Kanskje en. Kunne slå 5-6. 9-6 da. Den kunne jeg også slå. Og så var denne samtalen over. Mm. Ja. Ja, sorry, Harald Løken. Han hadde den lydboka han også. Han skriver her når Barry startet et nytt kapittel med morgenstemme. Det hadde jeg faktisk glemt, men det helt korrekt. Nå det Jørstad med S9s ut på knappen. Limper inn. Gullbrandsen tjekker 10-5. Er nok litt grann skuffet hvis han ikke klarer å få 5-3 en gang I løpet av denne heads-up-duellen mens han sitter på TV-bordet, Gullbrandsen. Ja, da jeg spent på hvordan den blir spilt. Tar han seg videre til finalen, så har han en ny heads-up å få 5-3 på I morgen. Om han skulle klare det og få 5-3 som vinnerhånd, da vet jeg ikke helt hva som kommer til å skje. Det blir senere. Har vi fått en flopp? Det har vi. 5-3-10. To par for Gullbrandsen. Som sjekket. Jørstad byr så ut som 600, ja. Det minimumsbudet. Jørstad syner, har bakdør flush, ikke en bidragende faktor. Tor på turn, ligger 5000 I midten. Jørstad plukker opp et hulldrag til street. Han har bitte grann equity mot Gullbrandsen sine to par. Det Gullbrandsen som tok initiativet. Og byr 3500. Equity denied, det de sier? Ja, det et godt eksempel det.
Bjørstad kaster. 25 000 hos Gudbrandsen nå. Det betyr at Bjørstad har 15. Har holdt seg rundt de summene der da, helt siden doblinga til, til Bjørstad. Floor? Did someone get me a napkin? Primadonna nykker også, og skulle altså nå. Hva er galt med jakkeærmet som vi andre bruker? I hvert fall den jakka da. Nei, det glijakka. Det skal ikke brukes til, til slike ting. Gudbrandsen på knappen med 8-6. Limper inn. Bjørstad har S-konge. Og vi skal opp til 1800. 1.8. 1.8. Tre ganger. Gudbrandsen kaster. Thank you. Did he say blinds up or? Blinds up. Yeah, yeah. Okay. Da det 400-800. Omtenk som kameramann der også, som holdt bildet på Espen mens denne servietten kom og gikk. Ja, vi skal avgjøre snart nå. Det jo en produktion som har produsert poker-NM i en årrekke, også nordisk mesterskap i Praha. Da var de ikke like flinke når det kom til det med kamera. Da hadde jeg kamera på meg mens jeg kommenterte. Og de klarte å fange meg i et veldig lite flatterende øyeblikk der jeg satt og ante fred og ingen fare. Jeg mistenker at de gjorde det bevist. G2, eller? Ja, dette har ikke jeg fått med meg før. G2? Jeg var vel faktisk med litt rann på den første der i Praha. Kan jeg avsløre? J4 off? Ja, den hadde jeg trøvd. 2022 hånda. Den hadde jeg trøvd. det som problemet når det blir for mange hender du programforpliktet til å høyne, så blir det liksom fryktelig mange. Blir jævlig out of line etter hvert. Tjue ganger storblind hos Bjørstad. Litt mer hos Gudbrandsen. Jeg orker ikke å begynne å regne. Mer. Det får være bra nok. Ja. På dette stadiet etter en lang dag med Potlibetoma-finale og så denne heads-up-semifinalen. Kan vi ta en 5-minutter break etter denne hand? Kan vi ta en break etter denne hand? Det er greit for meg. Ikke at du spør, men det er greit for meg. Jækla nervøs. Tenk om det er slutt den hånden her, da. Jinx her. Sa han og bydde. Toppar for Gudbrandsen, som han bydde på. Det hulldrag for Bjørstad. Det bare på 800. Bjørstad skal opp. Ja, tenk om det blir ferdig den hånda her. Det kommer litt an på Gudbrandsen dette her. Han bare syner, prøver å slippe Bjørstad litt grann inn. Det jo alltid en risiko ved det, for vi vet jo at Bjørstad har dette hulldraget. Ikke så mye mer akkurat nå, men det kan jo forandre seg fort. Nå har han enda et hulldrag. Da blir det fort dobbelt hulldrag da. Det gjør det. Kan være mer enn nok det til å fortsette å by i den situasjonen her. Jeg har Gudbrandsen allerede sjekket.
Nej, han sitter på knappen och väntar på Ja, på Gjørstad. På Gjørstad, gör det. Är detta en situation hvor Gjørstad leder? Da mener jeg leder ut. Ja, det han som har initiativet. Han checkar dessa flopp här så det ville varit naturligt det att fortsätta och fortælle historien. Speciellt när han förbättrar lite grann på törn. Men vad? Då är Skulbrandsen bestämmer sig för att gå med den här. Gjørstad 11.000 bak. Är det Gullbrandsen sin tur till att deny equity som vi säger på gott norsk? Nej, han nöjer sig med att syne. Det är förståeligt för Gjørstad kan ju ha något som har Gullbrandsen sitt toppar slott här. Han firrer, träffar inte Gjørstad. Da ligger det 11.000 jakt i midten. Gjørstad har jo sizet opp så at det skal virke som at han får på resten på river. Og så er spørsmålet om han fullfører den planen eller om han trekker i nødbremsen. Da, altså det kan faktisk... skje at, nei, han checker. Jeg skulle til å si det kan faktisk skje at Gullbrandsen fikk ønsket sitt oppfylt her hvis han da hadde klart å syne all in i bunnen med toppar. Det hadde ikke vært lett, men jeg har i hvert fall en liten hunch på at han hadde finnet det synet. Får en liten indikasjon nå da på om Gullbrandsen velger å legge inn et lite bud for value her. Det gjør han ikke. Nei. Og Gjørstad viser opp. Uten noe dildal. Hva funker det? Nei. Fly deg. Nei, det var ikke det jeg targetet han. Jeg holder på om det der en bløff på river, ikke? Jeg vil jo veldig gjerne at du skal opp den i, liksom. Ja. Og her tilkaller... Men samtidig så kommer ikke jeg dit med så mye dårligere. Det er det dårligste jeg kommer dit med, men en jævlig dårlig blokker. Han har bløffet, føler jeg. Her tilkaller Dylan Floor. Nå da, som du må bløffe med, eller etter hvert fall, jeg vet ikke. For mye showdown value, vel? Ja. Oh, yeah. I'm gonna run. Spillerne ønsket jo en bitte liten pause, og det fikk de innvilget av turneringsleder. Nå er de tilbake og fortsetter semifinalen. Espen Gullbrandsen og Espen... Nei, unnskyld, Simen Gullbrandsen. Nå skal rett være et Espen Gjørstad og Simen King Gullbrandsen. Gjørstad som limper inn fra knappen her med konge 10. Det er en sterk hånd heads-up. S4 og Gullbrandsen som setter Gjørstad all in. Og det er syn... Nei. Og skal vi få en avgjørelse allerede i første hånd etter at de fikk riktig nok en, ikke en lang pause, men en bitteliten pause? Vondt når du på snappen her, altså, ja, foran uansett. Ja. Men... Her er ikke jeg like bullish, jeg ble heller av 9-10 diamonds her. Gjørstad har to levende kort, ikke noe hjelp på floppen. Hjertet er dårlig for meg. Syver parebordet, kun en konge eller ti som redder verdensmester Espen Gjørstad fra å ryke ut i semifinalen i heads up. Og det er en sekser, og det betyr at Simen Kinn Gullbrandsen, han er videre til finalen, får en ny forsøk da noen år etter at han var der sist mot Per Arne Dahl. Nå skal han møte Øyvind Larsen i finale. Og Espen Ullen Gjørstad, han får med seg 7000 euro. Det er i hvert fall FU money for Gjørstad, men det er klart, altså vi ser jo hvor alvorlig han tok dette her, men Simen Kinn Gullbrandsen,
Nå gleder vi oss veldig til å se han I finale I morgen. Gratuleres av Espen. Og begge tar på seg goalboard-smilene. Og tar det med like godt humør da. Espen har VM-titlen og venter tøff, litt til. Det en tøff, lang, durable duell. Gratulerer med seieren, Simen. Tusen takk. Det var morsomt. Det var jo veldig intenst da. Og han jo fryktelig god, så... Så nervene var litt, litt høyspent der, men fikk jeg noen bløffer og koste meg egentlig, så det var gøy. Følte du at det var noe tidspunkt her? Du hadde jo lenge livet ditt igjen, Espen, hvor matchen snudde, eller at du kjente litt på at det snudde, eller var det bare tilfeldigheter mot slutten? Nei, snudd og snudd. Altså, den snudde jo så klart når jeg mistet masse chips, men jeg følte ikke at det var noen sånne her momentum, at å nei, nå vet han hvor jeg liksom, nå tar han meg. Det var greit at jeg følte det, men... Det klart, jeg hadde den jo ned I semi-gjørma der. Og så var det vel en hånd hvor en hero kaller en check race på turn, og så kommer han ut på river, og det var en stor pott. Og etter det så var vi ganske jevn, tror jeg. Og så tappte jeg en par små potter, og så var jeg plutselig underdog. Så ja, det var en kul kamp. Mye kule hender, og ja. Gratulerer med tredjeplass, I hvert fall, Espen. Takk for det. Takk. Og du, Simen, du skal inn I en finalematch I morgen. Da møter du to ganger heads-up Norgesmester. Øyvind gikk seirende ut av sin duell her. Altså, hvordan skal du hindre en freepeat, rett og slett? Nei, jeg får bare spille mitt spill, og jeg tipper jeg god nok til å konkurrere. Så da... Nei, det ikke noen spesiell måte å ta ham på. Jeg får bare spille korta og spille mannen. Hva det du gjør riktig I dag? Nei, jeg var nok uredd, tror jeg, en fordel. Det sikkert fort gjort å bli redd når du møter en så sterk spiller. Så jeg kjørte noen bløffer, par som funket, par som ikke funket. Og så jeg sikkert god nok til å konkurrere, da, så da det korta til slutt da, som avgjør. Da. Vi gleder oss I hvert fall til morgendagen. Tusen takk for at dere var med, og tusen takk også for oss, fordi det var siste duellen vi hadde I dag. Vi har en finale klar I Heads Up NM. I morgen så kommer vi også til å få se Main Event spill. Det starter fra klokka 12.30 på Steamen. De starter å spille klokka 12. Det bare å glede seg. Det kommer til å bli ordentlig action, og det nå den egentlige moroa begynner.